de finnes mange steder, disse ville vekstene som man kan nyttiggjøre seg, og som da mange kaller ugress. Rett utenfor hagegjerdet mitt, ja. Jeg har en søt liten plante som jeg tilfeldigvis så når jeg begynte å se litt nøyere på den, så fant jeg ut at den som kryper bortover her, denne lille saken her, det er en plante som heter korsknapp, og det er en leppeblomst. Den har vært tillagt en del overtro. I Horten kalles den djevelens øye. Denne planten, den er i slekt med mynter og timian og smaker litt sånn mynte-timian-aktig og kan brukes som krydder i mat i stedet for timian og mynte. Den er veldig søt og den kryper. Den har en sånn, den har ikke en jordstengel, men har en overjordisk krypende stengel. Så den kryper pent og pyntelig her bortover langs hagegjerdet mitt, fant jeg ut her om dagen. Nå har vi altså sett på noe som kryper utenfor hagegjerdet mitt, og nå skal vi gå tvers over veien til et lite skogholt, hvor man finner litt av hvert. Her kan vi boltre oss, da skjønner du. Her har vi nesle, vi har skvallekål, vi har løvetann. Alle er med på plansjene til Korsmo. Alle er ganske aggressive ugress, og alle har vært brukt til litt av hvert. Hvis vi starter med neslen, da jeg har tatt meg en hanske. Nå har disse neslene blitt så store, så nå har de skikkelig med brennhår. Og hvis man kommer i berøring med den, får man en sylskarp spiss. Og så kommer da innholdet av brennende, etsende stoffer, som da sprøytes inn i huden, og det svir. Det beste middelet mot denne svien og kløen av denne saften fra brennesle er faktisk å knuse bladene og bruke saften av bladene og smøre på elendigheten. Denne bruker jeg i suppe, og det suppe av nesle tidlig om våren, når det er bare små skudd, det synes jeg er kjempegodt. Og den kan brukes i stuinger og paier og hva vet jeg, man kan lage smoothie og juice og saft og masse greier av denne planta her. Denne neslen vokser altså i mitt nærområde i utkanten av en tett bestand av skvallekål. Hvis det er noe ugress hageeiere hater, så er det skvallekål. Hvis man ser på plansjene til Korsmo, så ser man hvordan rotsystemet ser ut, og det er ganske forferdelig rotsystem, og den er veldig vanskelig å få luket vekk mekanisk, for hvis du bare river opp det der rotsystemet litt, så vil fra hver liten bit som du lager når du prøver å luke, så vokser opp en ny plante. Og denne planten har nok også vært i landet ganske lenge. Man lurte på om det var munkene som hadde introdusert den som mat- og medisinplante, men det er funnet arkeologisk bevis på at den har vært her i landet mye lenger enn det. Hvis man går tidlig på våren og plukker små skudd, så brukes den til suppe og stuinger og paier og hva som helst. Og så har den vært brukt medisinsk mot podagra og gikt og reumatisme, denne planten her. Da tror jeg vi skal bevege oss litt, bitte grann. Behøver ikke å gå langt. Her i denne veien kanten så vokser det jo litt av hvert. Dette er jo da løvetann. Denne planten, den er ikke så veldig gammel i Norge, sånn mindre enn 250 år. Men den har jo blitt godt etablert. I Norge så har den tradisjonelt blitt kalt gullbost, og det kommer jo av fargen på kronbladene, eller randkronene, og liksom også at denne her i korgan når den har utsprunget, ser jo nesten ut som en kost. Den blir vel kanskje først og fremst brukt som salatplante. Spesielt i det franske kjøkken så er de glad i løvetannsalat. Og så kan man jo da bruke disse gule randkronene til litt av hvert. Noen legger vin på disse blomstene. Noen bruker de til lager sirup eller saft.
knoppene kan man steke i smør og bruke som erstatning for bacon. Jeg har lest at man kan koke disse stilkene og bruke de som en slags spagetti. Alle ting. Det er fritt fram å prøve. Jeg har aldri prøvd det. Her har vi en... Nå har vi snakket om løvetann, som er en korkplante. Og her har vi en korkplante som ikke har kommet i blomst. Det er den som kalles burot. Det er egentlig en ikke veldig pen plante, men den får noen blomster etter hvert. Den blomstrer på sensommeren. I Norge så har man kalt den fattigmannspepper. Og den har blant annet vært brukt til fyll i gås. I Tyskland så kalles selleri et krydder som heter Beifuss, som de bruker i fet mat. Og Beifuss betyr faktisk til fots. Og denne planten her har da laugsvennene dyttet i skoa for å unngå gnagsår når de har vandret fra sted til sted på jakt etter arbeid. Så det er en av de mange plantene som har vært brukt mot gnagsår. Her er det litt groblad. Her er det en liten gjeng med groblad. Den er jo da på en måte et viltvoksende plaster. Den har vært brukt som til å lege sår. Og de sier om den at forsiden leger, altså på sår, og baksiden trekker. Det vil si at hvis man har byller eller noe sånt, så kan man trekke ut materien. Et gammelt og godt middel til å få sår til å leges. Ser du det hvitblomstrede som står her? Det er altså denne løkurten som har blitt et nytt ugress i vår flora, vil jeg påstå. Den har i hvert fall ikke vært vanlig tidligere. Det er en korsblomst som smaker hvitløk og løk. Her kan man bruke bladene da, som krydder eller lage pesto eller hva som helst. Men de smaker altså av hvitløk litt. Og hvis man først skal ut i naturen og plukke noe som har litt hvitløksmak i seg, så tror jeg kanskje at denne her er litt lettere tilgjengelig og mer å finne av, i hvert fall i mitt nærområde, enn av ramsløken, som har vært så overbeskattet her i Oslo-området i den senere tid. Men her er det nok å ta av. Denne vinterkarsen, den er det bare å forsyne seg av. Den kan spise bladene, spise blomsten og spise hele greia. Den har en rot som kan brukes, og så er det bladene, og så er det blomstene, og så er det knoppene. Når disse blomsterstandene er i knoppstadiet, så ser den ut som en mini-brokkoli. Og den kan kokes og brukes på samme måte som brokkoli, og det har den blitt brukt til.